Jeg er en levemann. Tanker fører meg til dalen, mest på det jevne. Men i salen, akkurat her og nå, så er jeg en levemann. Jeg trives i livet. Det trives ikke meg. Det kan jeg ikke styre, men i plass, det kan. Jeg må ha frie luftvær, jeg må puste, jeg må ha sirkulasjon. Har jeg det, da kan jeg tilrettelegge for min nye destinasjon. Hvor? Vet du faen? Når, I don't know. Hva? I don't give a fuck. Bare la meg leve, bro. Hver dag er ikke ramadan. Hver dag er en layup til morgendagen. Ingen elsker meg. Ingen elsker meg, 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 ingen elsker meg. Tanker. Men jeg har frie luftveier. Jeg puster, jeg har sirkulasjon. Jeg ikke lykkelig, jeg ikke ulykkelig, uansett midlertidig. Men min evige indre misjon er ikke en konklusjon, men en kamp om å tilrettelegge for en ny, stabil livssituasjon. Det derfor jeg valgt A og B og C, og D, og E. Siste kan jeg ikke styre. Mye kan ikke jeg fornye, men ingen løsning finnes under en depressiv dyne. Jeg må begynne, rette meg opp, se opp, unngå flopp, rense innover, metafor, sopp. Stopp aldri å si at du selv er flott. Men drit i en post-it-lapp med en reminder. Er det noe du alltid har med deg? Er det din sjel og din kropp? Brått smiler, brått finner du smått, begynner du å ha det bra. Du er faen meg beste! Ja, ja, folk hater det. Nest best da, bra nok, du er fin. En gang kommer noen andre til å kalle deg min. Jeg er ingen sin, ja. Det er en grunn til det. Ikke tenk sånn. Jo, jeg har tenkt sånn, tenk sånn. Før pandemien så var jeg forlovet å jobbe som komiker. I dag er jeg single og jobber som sykepleier. Det er slutt. Det er over, det er finito. Min gudinne er død. Thank you.
Beklager faktisk, beklager. Åh, fy faen, hva er det jeg driver med? Hva faen er det jeg driver med? Jesus Christ. Se på det her. Se, ja, så på det der. Nei, fy faen. Ja. Jeg angrer på det jeg er ferdig med å vise dere nå. Det er en meget ubehagelig følelse å ha. Og i det jeg har sagt det høyt til dere, så er det ubehagelig for dere også. Og det siste er bevisst. Jeg skal ikke ned alene. Ja, vi alle skal ned sammen akkurat nå. Jeg angrer, og jeg ser noen i salen, men en gang man sier sånn, og jeg angrer på dette, så sitter noen i salen som tenker, å nei, så begynte du å angre akkurat når jeg kom. Nei, det handler ikke om deg. Det gjør ikke det, og jeg, du kan slappe helt av. Jeg angret før generalprøven. Jeg begynte å angre da. I det jeg gikk på generalprøven, så tenkte jeg, faen, jeg har valgt helt feil show, jeg. Det er også en jævlig behagelig følelse å ha. Og det som irriterer meg mest er at jeg vet hva jeg burde ha laget til dere. Jeg vet hva slags show jeg burde ha kommet ut og levert til dere nå, og det er irriterende det. For det jeg burde kommet ut og gitt til dere i dag var et helserelatert show. Det skulle hette Søster Lars. Jeg skulle hatt et busslass med tekstforfattere. Det skulle vært faen meg en produksjon. Altså, det skulle vært ansatte folk, det skulle vært en bedrift, det greiene. Jeg skulle ikke vært på den drittscenen her. Foran dere drittmennesker. Jeg skulle vært på kulturhus. Jeg skulle vært avstand i stedet. Så svære greier. Jeg skulle vært på kulturhus-turné. Det skulle vært sånn, Sotra kulturhus, da skulle jeg. Plakater og sånn. Nå kommer Søster Lars til byen. Og så skulle onkler og tante liksom bare kommet ut. Og alle bare, sykepleier. Det var det som skulle være greia. Så ikke hatt en sånn avventende sal som dette her. Der alle bare, hva faen er det som skjer her? Og... vet noe egentlig det skjer. Jeg skulle ikke hatt det sånn. Det skulle vært et tydelig premiss. Hvis det er noen i salen som tenker sånn, hvorfor faen skulle han fyren der hatt et helserelatert show? Så er det helt åpenbart. For det er ikke noe hemmelighet at jeg fikk en del medieoppmerksomhet under pandemien. Ikke fordi jeg jobbet som komiker i 10 år, fordi jeg jobbet 2 måneder som sykepleier under pandemien. Fy faen, jeg var i media. Altså, jeg har prøvd i 10 år jeg, som komiker å prøve å komme inn. Altså, jeg har ringt media, jeg. Hei, kan jeg være med? De har sagt nei. Bam! Nå, 2 måneder som sykepleier under pandemien, media ringer hele tiden. Ringer. Jeg har vært på nytt, jeg, for første gang i livet. Det er et humorprogram, og Bård Tufte ringte, faen så kult at du skal være med, og jeg bare, ja, kult at jeg har tatt steget nå, altså. Og han bare, ja, du er sykepleier nå. Nå kan du være med i dette humorprogrammet. Altså, jeg har vært på Lindmo, faen, jeg satt der, å, sykepleier. Og faen, jævla Hagantun Kroppen, jeg var der. Røra rundt der sammen med Vasim og Siv Jensen. Hva gjør jeg der? Og jeg bare, ja, er dette her gøy? Så jeg vet hva faen jeg skal gjøre, er dette gøy? Og de bare, ja, gjør hva faen du vil. Du skal snakke om kvinnehelse, det er derfor du er her. Du er sykepleier. Jeg er hele Norges Søster Lars, så selvfølgelig skal jeg lage det showet. Faen til glassvelting da. Det hadde ikke skjedd på et kulturhus, for da hadde du bedre plass. Når alle er fucked nå, hvordan skal du pisse for eksempel? Du er fucked, alle er fucked. Vi skal ned sammen. Faen, jeg angrer på det showet her, altså. Og jeg hadde tenkt å lage Søster Lars-showet. Jeg hadde tenkt det. Men da jeg begynte å jobbe som sykepleier under pandemien, så var det selvfølgelig liksom mediefolk, altså medieoppmerksomhet på det. Og så begynte liksom veldig mange å komme til meg og si sånn, fy faen, ja, Lars, leser at du skal begynne å jobbe som sykepleier, da. Så jeg bare, ja, gjør det nå. Ok, så du er ikke komiker lenger? Så nei, ikke nå, jeg er jo sykepleier. Ah, ok. Så du bare går på jobb og går hjem igjen og tikker inn og tikker ut og bare sykepleier nå. Og så i begynnelsen ble jeg litt paranoid da, for jeg tenkte, er det noe jeg har glemt hva gjelder arbeidslivet? Så jeg bare sånn, faen, er det noe, er det meg som er feil her? Men så skjønte jeg da at de lette etter en baktanke. De lette etter liksom, hvorfor han komiker skulle begynne å jobbe som sykepleier. Så hvis jeg da hadde kommet ut postpandemi med et show som het Søster Lars, så hadde jo alle de tenkt sånn, det var det vi visste. Han skulle bare litt innom sykepleieryrket, få litt sympati i befolkningen, og så skulle han komme tilbake etter pandemien med et show som skulle hete Søster Lars, og begynne å tjene penger på det. Og de fuckerne der skal ikke få rett. Ikke faen. Og så var det noe annet jeg hadde på hjertet, det var noe annet jeg hadde lyst til å si til dere i dag. Det var noe annet jeg kom innifra som jeg har lyst til å fortelle dere. Og når du har de tankene der da,
Ja, og ikke ha manager, det er et vesentlig poeng her. Ja, ja, det er veldig, veldig vesentlig. Altså, hvis du har de to tankene der og ikke har manager, da blir showet ditt hetende Amor Fatigue, et helt vanlig stand-up-show med Nietzsche som rød tråd. Så mine damer og herrer, hjertelig velkommen til det faenskapet! Og jeg håper dere nøyt den applausen her. Den var nesten spontan, og den var god, og det er siste gang dere gjør det i dag. Hadde dere vært søster Lars, hadde dere ikke gjort annet! Ah, men det er ikke det showet. Og nære venner begynte også sånn, fy faen, nå har du mye media med det sykepleiegreiene, Lars. Nå må du bare lage det showet. Nå har du momentum. Og det er et støkt ord innen kultur. Nå har du momentum. Altså, hva faen er det du mener med det? Og, har jeg momentum? Hva er det du mener? Så sier jeg bare liksom til venner min, bare sånn, nei, jeg skal ikke lage det. Og de bare, ok, hva skal du lage da? Jeg skal lage et show med Nietzsche som rød tråd. Og da sier de sånn umiddelbart, fy faen, du er helt idiot. Det har jeg litt på sånn generelt grunnlag vanskelig med å motbevise, da, eller motstrid, for jeg har gjort mye dumt da, opp gjennom livet. Men bare for å ta dere litt inn her fra start, da. Dette er et bilde av Nietzsche. Foruten den meget artige barten, så er det da en tysk filosof kjent for å skrive da dype tekster om hvordan man skal bli en best mulig utgave av seg selv. Hjalp ikke på min motargumentasjon mot vennene mine, men så sa de en setning som fikk meg jævlig irritert, altså de fyret meg opp en setning, for de sa sånn, ok Lars, Nietzsche som rød tråd. Altså du vet jo aldri blir hele Norges komiker når du velger Nietzsche som rød tråd. Den irriterte meg. Det var da jeg bestemte meg for å ha et show med Nietzsche som rød tråd. Og når jeg står her da, faen ett år etterpå, jeg vet ikke faen hvor lenge jeg har spilt det showet her, så tror jeg vennene mine hadde feil da de sa, du er ikke aldri mye henger min kunke, velger Nietzsche som rød tråd. Og alle tenkte sånn, faen så overraskende, alle ble så overrasket over at det ble en suksessforestilling. Ikke for meg. Jeg visste at det skulle bli en suksess fra start, jeg. For jeg hadde analysert det, jeg hadde gjort hjemmeleksa mi. For så vidt jeg vet, så er det to personer som har brukt Nietzsche som rød tråd i sine show. Det er meg, og så er det Adolf Hitler. Det er helt sant, han gjorde det. Adolf Hitler misbrukte da Nietzsches tekster til å fremme sin forferdelige ideologi. Og nå er det min tur. Så jeg er helt enig at jeg hopper litt etter Virkola. Det er jeg enig i. Eller Adolf Hitler, for å bruke mer kjent referanse. Men ikke glem det da, at Hitler greide det. Han greide det. Han tok over hele Norge. Altså på under ett døgn så tok Hitler over. Under ett døgn så ble Hitler hele Norges Truls Svendsen. Og hvis du tenker på det sånn, så tror jeg faen meg det jeg er ferdig med å gjøre foran dere nå er det mest folkelige jeg noen gang har gjort på en scene. Henger dere med? Dvergen Hitler. Han farta rundt med barten der og farta rundt. Tok over Norge på ett døgn. Det er ikke meningen å framstå cocky fra start her, altså. Men jeg er over 2 meter høy. Jeg har mye større medfødt autoritet enn han fyren der. Folkens, jeg tror at jeg kan nå lengre enn Hitler. Det blir alltid litt stille der. Men jeg tror det er et bra tegn for dere, da. Jeg har tenkt litt på det. For det har alltid blitt stille der. Og jeg har reflektert litt rundt det, og jeg tror det er et veldig bra tegn for publikum som masse. For hvis alle dere bare sånn, jeg tror jeg kan nå lenger enn Hitler, og alle dere bare, ja! Så har vi på en måte glemt en lekse, da, eller noe sånt, da. Så jeg tror det er et veldig bra tegn for dere. Og så er det veldig mange som kommer til meg etter show. Men Lars, du er jo liksom komiker. Hvis alltid er stille der, burde du ikke bare bytte ut den vitsen? Det er et godt poeng. Men jeg lar den bli, jeg. For jeg synes det er et litt fint øyeblikk i showet å ta det litt ned. Være litt stille sammen. Og liksom, så kan jeg informere dere da, om at det er lov å falle underveis. Altså, jeg kom inn bak her, og jeg så noen som satt og så på videoen bakerst der, og bare, hva faen er det vi har kjøpt billetter til? Så det er lov å falle, men vite at dere er trygg når dere faller, da. Ikke sant? Hva heter du, for eksempel? Eller ikke for eksempel, men hva... Ja, Jesus. Hva heter du? Hva heter du? Ikke for eksempel. Kan si for eksempel, nå har du faen meg mulighet her. Ja, du kan finne på, kan gjøre hva faen du vil akkurat nå. Kanskje det er noe jeg skal begynne med. Hva heter du? Lars, for eksempel? Nei, jeg skal ikke det. Torger? Nei, du kan godt si ditt eget navn. Nå har jeg gitt en... Hva heter du? Sela, for eksempel. Sela. Faen for et moderne navn. Sela. Sela. Jeg har sett, det hjelper ikke på nå, men jeg har sett at du har falt av. Og det hjelper ikke på akkurat den runden jeg har tatt med deg nå. Men det, Sela, det er lov å falle av. Du sitter på første rad, det er lite og intimt her. Du kan ikke bare snu deg, for jeg ser på deg hele tiden, Sela. Så du kan ikke bare snu deg og tenke, er jeg den eneste som har falt av her? Men Sela, jeg kan hjelpe deg å si at det er mange andre som har falt av. Mange andre som har falt av her i dag. Og det er helt greit, men derfor liker jeg å informere om at...
fall gjerne av, men husk at dere er trygge. Selv at jeg er profesjonell. Ja, se på dette her. Ja, men jeg er profesjonell komiker, Seila. Jeg vet til hver tid hva jeg driver med. Seila, ja, men jeg mener det. Seila, jeg vet at det er 2022. Det kommer mer. For det er jeg enig, det holder ikke. Det er jeg enig, Seila. Du blir fortsatt tvangsinnlagt. Jeg vet det er 2022, jo. Ja, du må likevel inn. Så det kommer mer. Jeg vet selv at det er 2022. Jeg vet hvordan humor utvikler seg hele tiden. Jeg er on the touch hele veien, jeg. Så dere som publikummet kommer inn her for å se dette showet her. Dere setter dere ned, betalte med lett, setter dere ned i salen. Så kan ikke jeg som komiker, som fungerer ikke lenger, jeg kan ikke bare komme ut og forvente at dere automatisk begynner å le av meg. Sånn er det ikke lenger. Dere som publikum trenger å bli trygge på meg før dere begynner å le. Og akkurat nå, Sela, så er ikke du trygg på meg. Du er ikke det. Men det går bra, for jeg har kontroll. Jeg er profesjonell. Jeg er profesjonell. Det er det som er greia mi. Så jeg vet at jeg har sagt masse upolitisk korrekt allerede, Sela. Jeg vet at ikke Hitler skal kalles for dverg. Jeg gjør det. Kortvoks var han. Jeg vet det, men jeg sa dverg fordi det er morsommere å si, ikke sant? Så jeg vet hele tiden hva jeg driver med, og så er det nyanser hele veien, publikum. Og jeg skal ikke informere for mye om dette, men bare sånn at dere vet og kan være trygge på meg. Det er masse nyanser som ikke jeg kan drive og fortelle dere til enhver tid. Men Sela, dette her kunne du ikke vite. Dette klandrer ikke jeg deg for. Men jeg, Sela, får faktisk lov til å si ordet dverge. Fordi jeg er over 2 meter høy. Så jeg er akkurat som en dverg, bare i motsatt pol. Vi er begge freaks, da, i hver vår ende. Så det er ganske sjukt, det greiene. Jeg har et veldig spesielt forhold til dverger, men dette kunne ikke du vite, Sela. Dette klandrer jeg deg ikke for. Men hvis jeg, Sela, møter en dverg, så får jeg faktisk lov til å spytte på den. Er ikke det sykt? Det var en dverg. Det var en dverg til. Eller samme dverg, da spiller ikke noen rolle. Men dette kunne ikke du vite selv. Og ikke misforstå her nå bare sånn, å, du er slem som spytter på dverger. De spytter på meg. Altså, og jeg aksepterer, altså, kommer det en dverg og spytter på meg, så sier jeg, du, null stress, tørker det av og gå videre. Men dette kunne ikke du vite selv, men nå vet du, så kanskje du er litt tryggere på meg, så kan du begynne å le litt etter hvert. Jeg vet da faen jeg selv, men nå må jeg dessverre fortsette på det showet jeg dessverre har valgt å ha. For ja, jeg har blitt single. Ja, det er lenge siden. Ja, det er på tide å komme seg videre. Og slapp av, folkens. Dette er ikke et show om selve bruddet. Dette er ikke et fucking singer-songwriter-album. Jeg skal ikke stå her og mate ut mine interne følelser til dere. Det skal jeg ikke. Men et par ting. Par ting skal jeg si. For uansett hvor dere i salen er i deres parforhold her i dag, kanskje dere er nyforelska, forlova, kanskje dere er på en date, jeg vet da faen jeg. Men jeg kan garantere dere én ting, at uansett hvor dere i salen er i deres parforhold her i dag, så kommer singellivet til å knekke på deres dør! Det er noe som ikke stemmer. Vi har det fortsatt bra sammen, men det er ikke lenger nok. Og da er jo spørsmålet, skal man tørre å gjøre det slutt? Eller skal man tenke, nei, sånn her ble vår skjebne. Vi får bare holde ut så godt vi kan til en av oss dør. Håper det er meg først. Jeg er en legende. Jeg turte å gjøre det slutt. For jeg åpnet min dør ut i singellivet. Og hva fant jeg så der? Se da. Hva fant jeg? Vent, ta en gang til, ja. For jeg åpnet min dør ut i singellivet. Og hva fant jeg så der, Sela? Jesus, Sela, jeg kan ikke stå og synge i evigheter! Så god er jeg ikke til å synge. Faen, altså, det var bekmørt, Sela, det er det jeg prøver å si. Det var ikke noe svensk visepopp innenfor den døren der. Altså, helt siden jeg ble single, så føltes ut som jeg levde med pulsen til Amsterdam. Sibir sitt drikkemønster og den mentale helsen til hvilken som helst kjendis fra en fuckings VG Plus-sak. Det har vært helt jævlig. Helt jævlig har jeg hatt det. Helt jævlig har jeg hatt det. Altså, det føltes ut som jeg sitter, altså metafor jeg har på det da. Det føltes ut helt til bruddet at jeg sitter inne i en jojo, så alt går rundt hele tiden. Men i tillegg så er den jojoen styrt av en person med tics. Så man mener så så blir jeg dratt i siden hver gang jeg har tics. Ja, da, det er ikke den beste metaforen. Den ble i den også.
jeg lurer på Stella. Jo, bare fyr løs, du er en del av showet du nå. Om jeg har sittet inne i en jojo styrt av artisten Tix? Nei, Stella, det var ikke det jeg sa. Jesus, det skal bli vanskelig å show med deg i salen. Jeg frykta ikke deg i det hele tatt, ja. Kunne jo for så vidt vært... Altså, artisten Tix har jo Tix på ekte, så kunne jo sånn sett vært han som teoretisk sett styrte. Jo, jo, i min metafor skal ha for det, men det var ikke det jeg tenkte. Vi kan godt snakke om Tix, Stella. Jeg er profesjonell nok til å vike unna Madden, så, så det er ikke noe problem. Jeg synes det er spennende historie med Tix. Han ble jo mobba, det er jo litt gøy. Det er ikke sånn gøy, da, men det er jo fascinerende. Det er jo en historie egentlig, som sier noe om oss i salen, tenker jeg. Da. Det er sånn jeg ser den saken. For vi er jo jævlig når vi er små og mobber hverandre. Vi er jo grusomme alle sammen. Og det er egentlig der historien ligger. For jeg tror han fyren heter Andreas, jeg på ekte. Og så går han bare i skolegården og har Tix han. Han er bare vanlig Andreas som går i skolegården. Han. Så kommer det da mobbere en dag og så sier til han, og du har Tix, da kaller vi deg for Tix. Og roper de sånn, Tix, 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 til han hele tiden. Hadde det vært meg, så tror jeg jeg hadde bare lagt meg ned og begynt å grine. Det gjør ikke han. For en dag så kommer de mobberne, nok en dag så kommer de og roper, tekst, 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 tekst. Og da sier han bare, hei, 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 jeg heter Tix. Og mobberne bare, what the fuck? For da kan vi ikke vi mobbe, vi kan ikke rope på dem, vi er jo ikke keen på å henge med der, så han snudde jo helt Gabrielle-stil det bordet der. Og så lagde han en karriere på det. Og det er en fantastisk historie egentlig, hvordan vi kan takle mobbing. Og en liten fun fact der som ikke så mange vet om. Visste dere det at da Andreas valgte artistnavnet sitt, da Tix, så sto det faktisk mellom to navn. Det var helt tilfeldig at det ble Tix. Vet dere hva det andre navnet var som han holdt på å gå for? Det var Mongo. Er ikke det sykt? Det var helt sånn... Tix, Mongo, 50-50. Så ble det Tix da, men det kunne like gjerne vært Mongo. Altså, det er tilfeldigheter som gjør at ikke vi sendte en ned til finalen i Nederland med Mongo på pannebåndet. Jeg synes personlig at det er litt fascinerende da. Ikke gi meg det cancel-blikket der, Stella. Dette er ikke en vits som går på de som dessverre blir kalt for Tix eller Mongo. Dette er en vits som handler om hvordan vi, og hvor grusomme vi er når vi mobber hverandre. Det er der viksen ligger, Stella! Må vi henge med. Så er det nyanser her også. Dette er siste gang jeg liksom avslører nyansene, men så skjønner dere, kan dere være trygge. Dette kan, jeg klandrer ikke deg, Stella, dette kunne du ikke vite. Du hadde ikke sjanse til å vite det, men jeg får faktisk lov til å si ordet Mongo. Jeg gjør det. For jeg er akkurat som en mongo, bare i motsatt pol. Jo, men jeg er det. Jeg er født fullstendig velskapt. Jeg er det. Jeg er det. Men jeg spytter ikke på dem selv, det gjør jeg ikke. Det gjør jeg. For det er ofte jævlig sterke. Nå må jeg dessverre gå videre i det showet jeg dessverre har valgt å ha. For før jeg ble single, så følte jeg ut som at jeg gikk rundt på en skøytebane, såkalt i livet. Jeg liksom glei liksom rundt der og tenkte bare sånn, faen, jeg er ikke så verst i dette her, jeg greier det forholdsmessig bra. Møtte jeg en krass sving, så lente jeg meg bare til kjæresten min, og så greide vi svingen sammen. Etter at jeg ble single, så føler jeg fortsatt jeg på denne skøytebanen, såkalt i livet. Men skøytene er jo borte, så jeg glir jo bare rundt og febrils prøver å holde tak i noe eller noen. Altså, jeg var jo ikke klar for å bli single. Jeg er ikke klar for å være single. Jeg var ikke forberedt på den indre tsunamien som skulle komme sånn, å fy faen, du må revurdere dine verdier og redefinere hvem du er. Men faen er du, det har ikke vært en dritt. Alt det der var ikke klar for det. Jeg er ikke klar for det. Og så var det de mer banale tingene. De var jeg heller ikke klar for ved å bli single. Jeg visste ikke at jeg som voksent menneske måtte begynne å forholde meg til spleising. Nei, jeg har tatt inn mye fra USA, men den kommer sikkert derfra den også. Jeg vet da faen, den var ikke før jeg gikk i forhold, men nå skal alle spleises. Altså hvis jeg går rundt og sier på jobben min eller noen som var sånn, faen, jeg har blitt single. Åh, nei. Ok, Lars, har du det? Slapp helt av, jeg har en perfekt match til deg. Ta det, bro. Altså, det er ingen som spør, har du lyst til å være single? Altså, alle er sånne bordekollerhunder som skal samle saueflokken. Og alle er hun der... Hva faen er frøken Kirstenkniven, eller hva faen hun er... Alle skal stabbe deg med den der lovkniven hele tiden. Alle skal få deg sammen, og det irriterer meg, det der konseptet. For alt skal spleises, ja. Å, for faen, alt skal spleises. Og det er alltid sånne graciøse innsalg. Har du lagt merke til det? Det er bare sånn, Lars, hør at du er single, altså. Slapp helt av. Jeg kjenner verdens beste dame.
som er helt perfekt. Du må bare møte henne. Og da blir jeg litt sånn sånn, hva du sa for, altså, du kjenner verdens beste dame, som er helt perfekt. Og jeg skal få henne, eller hva for er det vi snakker om her liksom? Jeg skjønner ikke konseptet, og jeg har ikke kapasitet til å skjønne hva det er engang. Er det Scarlett Johansson ganger 40? Hva faen er dette menneske? Og jeg har tenkt jævlig mye på dette fenomenet spleising. Jeg er motstander, men jeg henger med på det hvis det er en nær venn som forsøker å spleise deg. Hvis det er en nær venn. Men det er jo aldri nære venner som forsøker å spleise deg. For de kjenner deg jo. De kan ikke gå god for det her. Du vil aldri ha en nær venn som spleiser deg. Det er alltid perifere venner som forsøker å spleise deg. Det er deg, for eksempel. Som jeg ikke har møtt før. Kanskje vi har møttes en gang. Jeg vet da faen, men det er du som kommer til meg og bare sånn, Lars, du må bare møte verdens beste dame. Hun er helt perfekt. Mener du det, din perifere faen? Mener du det? Så mener du at jeg og alle de du kjenner skal få henne, og vi kjenner ikke hverandre engang? Men det du sier, din perifere fuck, er at du våkna opp i dag tidlig, scrolla litt på Instagram og bare sånn, faen, Lars Berme er lenge siden jeg har sett. Og jeg kjenner verdens beste dame, som er helt perfekt. Lars, må jo bare få henne. Altså, det er sinnssykt. Du er sinnssyk, din perifere faen. Jeg er ikke sinnssyk selv, da. Jeg er ikke det. Jeg er ganske enkel person, egentlig. Faktisk, veldig enkel. Så hvis noen har funnet noen som er perfekt i meg, så har du fattet min interesse. Så enkel er jeg. Spiller ikke noen rolle om du er nær eller perifer. Da har du fattet min interesse. Og jeg har vært på masse dates, ja, med damer som andre mener er perfekte. Og etter å ha vært det, så kan jeg konkludere med én ting. At vi har litt forskjellige kriterier for hva som er perfekt. Det er litt sånn kleint å si, ass. Men, ja, ok. Siden det er her, liksom. Jo eldre jeg blir, så tror jeg mer og mer på stjernetegn! Det er ikke perfekt. Det er jo ikke det. Det er ikke perfekt i det hele tatt. Men jeg tror jeg har skjønt hele konseptet nå. Det kan hende at dere er enige, kanskje dere er uenige, men jeg mener at spleising, det er kun perifere venner som prøver å bli kvitt et internt problem i vennegjengen. Skjønner du hva jeg mener? At det har foregått et øyeråd i en vennegjeng. Alle er samlet, vi møtes på den kaféen, alle skal diskutere et irriterende menneske i den vennegjengen. I dette tilfellet en jente. Hun er selvfølgelig ikke med, så alle venner er samlet. Ok, hva gjør vi med hun? Hun er så neget, desperat, depressiv, hun ødelegger alle hytteturer vi er på, vi må gjøre noe. Alle har empati i den gjengen, så vi kan ikke bare skvise hun ut. Vi kan ikke gjøre det helt tatt. Vi må finne en løsning. Hva gjør vi? Så kommer en hånd opp i været. Hva hvis vi skaffer en kjæreste til henne? Og alle bare, Jesus, det er jo kjempeide. Fy faen, det er smart idé. Jævlig bra, tenk liksom, vi kommer til å bli gladere, mindre depressiv. Hytteturene kan bli bra igjen. Altså, kjempeide liksom. Og så kommer det kontrollspørsmål opp. Men hvem er så lavmål at kunne funnet på å bli sammen med det irriterende mennesket der? Og etter litt for få sekunder så kommer det en ny hånd opp i været. Hva med Lars Berrum? Og sånn ser folk på meg, og jeg aksepterer det. Der er jeg i denne spleisesirkelen. Men husk, jeg aksepterer det. Jeg har speil hjemme, jeg går med min personlighet hver dag, og det går faen ikke oppover. Jeg er enig i det, men jeg aksepterer det. Men da krever jeg at du, din perifere fuck, er ærlig og sier det du egentlig sier. For det du egentlig sier er, Lars, du må bare møte verdens beste dame. Hun er helt perfekt for deg. Det er noe helt annet. Det er noe helt annet. Jeg vil ikke ha en dame som noen mener er perfekt på grunnlag av meg som person. Jeg hater meg. Altså, fy faen, få det langt unna meg. Det verste jeg vet er meg. Jeg skal ikke ha noe som er perfekt på grunnlag av det. Og Lars, jeg har noe som er helt likt deg. Få det vekk. Få det vekk. Jeg sliter jo med meg 24-7. Jeg skal ha det motsatte. Det er jo det jeg skal ha, din perifere faen. Æsj av meg. Altså, jeg er jo en levende fuck-up. Jeg fucker opp alt jeg gjør i livet. Det har jeg gjort helt siden jeg ble født. Fuck-up for mamma og pappa. Jeg ble født. Altså, jeg fucker opp alt jeg gjør, liksom. Altså, jeg var med min gode venn, Martin Beyer Olsen. Ja. Vi skal til England ha stand-up. Ja, gøy tur. Vi skal bo på hotell. Der bor det masse britiske komikere. Alle er der, liksom. Det er masse komikere. Vi er to eneste utlendinger. Vi skal liksom være der, og vi skal bli hentet av en buss til et gitt tidspunkt, kjørt i en scene for å ha show. Det er sånn festivalgreie. Den bussen kommer til det gitte tidspunktet.
Alle de britiske komikerne er der. Martin Beyer Olsen er der. Alle er der. Unntatt en fyr. Og det er meg. For jeg har sagt ja til nachspiel nummer dos dagen før. Så jeg er jo jævlig fyllesjuk. Så jeg har jo greid å forsove meg. Så jeg sov jo der. Og aner fred og ingen fare, eller hva det uttrykket er. Og så er det sånn der folkehøyskoleopprop i den bussen her. Så alle var sånn, is everybody here? Så må Martin liksom, no, I miss my friend. Yes, I'm gonna call him. Og så må alle, all eyes on him liksom. Så må han ringe meg og vekke meg. Og jeg får jo veldig dårlig samvittighet. Han er flau, han er sur. Og jeg bare, ja Martin, jeg kommer. Jeg bare driter meg ut, jeg kommer nå med en gang. Så jeg hopper ut av senga, tar på masse klær, løper ut av hotellrommet. Jeg tar ikke på masse klær, det gjør jeg ikke. Men jeg tar på klærne raskt, og så løper jeg ut av hotellrommet. Ja, fy faen. Ja, nå fikk jeg lyst til å si at det hadde vært enda bedre om jeg tok på masse klær. Men jeg tok ikke, ja. Ja, for jeg har vært, ja, Jesus Christ. Vi stopper det, ja, men jeg si at jeg tok på masse klær da. Kanskje det hadde vært bedre, fordi jeg er veldig ofte for sein, og da sier jeg alltid sånn, hvorfor er du for sein? Hvis jeg kommer da med 6 jakker og 12 luer, så er det, da kan du ikke si det, da må du si sånn, det er åpenbart hvorfor du er for sein. Men hvorfor må du ha på så mye klær? Ja, men det er en helt annen KLM-sketsj. Jeg tar på meg klærne raskt, løper ut av det hotellrommet, og begynner å sprinte ned hotellkorridoren for å rekke dette. Litt informasjon som er viktig her. På det tidspunktet så er jeg jo da også selvfølgelig over 2 meter høy. Også viktig informasjon å ha til denne historien. På det tidspunktet så hadde jeg man bun. Ja. Det må jeg bare beklage. Det er ingen som skal ha man bun, hverken i fortid, fremtid eller nåtid. Sela, ja, det er bare å spørre hvorfor jeg hadde man bun. Det er et godt spørsmål det. Jeg begynte å bli tynn på toppen, og så prøvde jeg å samle alt over og holde en måned til. Det er ikke noen god forklaring på hvorfor man har man bun. Jeg burde egentlig ikke sagt det, for folk har glemt at jeg hadde man bun. Men det er litt viktig for den historien jeg skal fortsette på nå. Så jeg løper nedover den hotellkorridoren. Og dette er helt sant. På et tidspunkt da, så setter jeg da man bunnen fast i sprinkelanlegget i taket. Og det må jeg bare informere. Det kom som et sjokk for meg også. Det var ikke sånn at jeg løp nedover der og bare, pass på sprinklet nå, Lars, pass på sprinklet. Jeg tror det var første gang jeg skjønte hva en sprinkel var. Jeg løp i god tro om at jeg, som et vanlig menneske, også kan løpe i en hotellkorridor. Men de er jo sånne taggete, så den sprinkelen kiler jo seg inn i den manbønnen. Så jeg får jo en jævlig bråstopp, så jeg bare, da, og beina opp, og jeg detter ned. Eller jeg skulle ønske jeg datt ned. Men jeg sitter jo så jævlig godt fast, så beina går jo opp, og jeg blir stående fast. For beina rekker jo ned, så jeg blir stående sånn, altså jeg blir som en sånn levende bærebjelke, står jeg bare. Og det lugger jo så jævlig, og det renner jo tårer. Så det er jo da er jeg en voksen mann som står stående fast, gråtende i en hotellkorridor i London. Og jeg er jo i sjokk, så jeg prøver jo febrilsk å løse denne knuten for å rekke å komme meg ned og redde Martin. Men jeg greier faen ikke å få meg løs. Så jeg må gi opp. Så jeg må ta opp telefonen og ringe Martin og forklare han hva som har skjedd da. Og hva skal jeg si? Martin var overraskende, lite overrasket over det jeg sa. Det er egentlig det. Så han må jo da i bussen si, ok, my friend has some problem. Give me a couple of minutes and I come back. Så han må ut av bussen da, gå inn til hotellresepsjonisten. Jeg aner ikke hva han ordrett sa til henne. Men det må ha vært noe sånn, excuse me, I have a very, very stupid friend that stuck his head in the roof in a way. Yeah, you know the sprinkles? No, he has a man bun. What did you say? He has a man bun? Jesus, that is just dark. One thing is to get stuck with a head in the roof, but a man bun? Let's go and take a look. Så må hun da bli med Martin opp da. Og en ting er å se et voksen menneske som ligger med brukket ankel, men å se et voksen menneske som står stående fast i en korridor. Det er psykiatri det, det er det det er. Så hun må da forklares hva som skjedde. De tar krakker på siden av meg og prøver begge å få løst den knuten. Ingen greier det. De greier det ikke. Så hun må gå ned i resepsjonen, hente en saks og klippe meg ned fra taket.
Og det, mine damer og herrer, er historien om hvordan jeg mistet min mann. Og poenget mitt er, jeg vil ikke ha en dame som noen mener er perfekt på grunnlag av det. Hold det til helvete vekk fra meg. Skjønner du den perifere faen? Men begynn å si sannheten. Si det som det er. Lars våkne opp i dag tidlig, scrollet litt på Instagram. Der dukket du opp. Lenge siden jeg har sett deg nå. Du har blitt helt skallet, du. Helt dildo i trynet, for å se. Siste gang jeg så deg, hadde du langt over manbønn. Leser en del om deg i avisen, Lars, mye sånn brudd og angstgreier og sånn. Hva faen er det opplegg? Driver du å selge private saker til avisene for å holde karrieren litt opp, eller hva er opplegget her, Lars? Nå er det mørkt, ass. Ser du at det har blitt tynn igjen, da? Det ser jeg. Det er bra. Det er liksom ikke sånn sunn tynn. Det er sånn usunn tynn. Hadde det minst vært litt feit, så hadde det gitt et bilde at du hadde et snev av livsknist. Da er det bare mørkt, liksom. Å, faen, Lars, hva er det som skjer med den hårveksten du har fått mellom skulderen og albuen der? Den tyrkiske stripa der, skal den aldri stoppe å gro? Hva faen er opplegget der, Lars? Det er jo helt jævlig, og hvorfor i helvete er det dobbelt så mye på andre siden? Skal det ikke være en logikk i skavanken din i gang? Hva er opplegget? Nei, poenget mitt, Lars, nå er det på de tristeste, støggeste og mest desperate noensinne. Og da slo det meg. Jeg kjenner jo verdens beste dame, som er helt perfekt. For deg, det er det du sier. For spleising er et losing game for alle involverte, unntatt de som spleiser, din perifere faen. Jeg er jo single, jeg er optimist, jeg har lyst til å sjekke oppover, lande en urimelig deal. Jeg har lyst til å være Seth Rogen i alle spillefilmene han spiller i. Jeg vil ikke bli spleisa. De som blir sammen etter å ha blitt spleisa, det er to personer som har akseptert sin egen resignasjon. Det er to interne problemer som har gitt opp. Eva Braun. Hun ble ikke spleisa. Hun ble overtalt. Hadia Njai ble ikke spleisa. Hun ble overtalt. Erna Solberg og ektemann Sindre, de ble spleisa. Men dette er ting jeg ikke kunne vite. Men det tilhører kategorien banale ting jeg må forholde meg til som single. Og kanskje den liksom ultimate delen av det, som liksom toucher litt i det nære, var å begynne å forholde seg til venner på en helt annen måte. For er det noe som skjer i det du blir single i voksen alder, er at alle venner dine melder seg på. Og ikke visste jeg at jeg hadde så mange venner, for da dukker de faen opp. Det er sånn, hvem faen er du liksom som skal hjelpe meg? Nei, vi kjente hverandre på 10 år siden, og hørte at du ble single. Altså faen, det er som et sånn pop-up-show. Altså sånn der på Tivoli, alle venner skal melde seg på. Sånn der, alle kommer fra sånn busker overalt, de der froskene på Tivoli. Så du har lyst til å slå ned alle, og alle venner skal komme og prøve å hjelpe deg. Og det kan være en fin ting det, men det er ingen av venner dine som er interessert i å høre hvordan du har det. Alle skal bare lire av seg noe, sånn at de selv kan få god samvittighet. Det er sånn, å Lars, kompis, bare hvem faen er du? Ja, drit i det, men kompis, hør nå. Nå må ikke du som single isolere deg. Nå må du holde deg aktiv, nå må du være på byen, nå må du bare være ute. Lars, husk å ikke isolere deg nå. Nå må du bare være aktiv, gå ut og drekk, ha det gøy. Lars, ikke isolere deg. Lars, bli med i bursdagen til synda. Det er så mye tilbud, det er så mye trøkk, alt annet enn det jeg trenger. Og liksom, hvem faen er synde? Drit i det, Lars, bare ikke isolere deg. Synde er råd, det er ganske kulturbransjefolk der. Kom igjen nå! Så jeg bare sånn, du, kall meg gjerne konservativ, men jeg liker å kjenne den jeg er i bursdagen til. Det er kanskje rart, men det liker jeg å gjøre. Drit i det, Lars. Fy faen, det er chill opplegg. Kom igjen, da. Åja, for faen. Er det chill opplegg? Ja, men det, hvorfor sier du ikke det med en gang? Altså, det at jeg ikke kjenner synet er ikke så stort problem. Jeg har jo vært mest bekymret for, er det chill nok opplegg? Det er jo kjempechill. Jeg må ringe mamma. Det er chill opplegg, mamma. Det er chill. For faen, jeg bare særla på å gå i bursdagen til synet. Det er jo chill. Og det ironiske er at jeg drar i bursdagen til synet. Jeg kan jo ikke isolere meg. Og før jeg vet ordet av det da, så er jeg sånn jævlig Oslo-hipster-vegansk, der alle sitter på gulvet, for hva skal vi med møblebursdag? Har det vært i de der? Alle sitter på gulvet, spiser vegansk mat og drikker naturvin og bare, kan du være så still og gjenta spørsmål 12 i den morgenbladet-quizzen, er det grei? For far, støgg gjeng, altså. Eller rettere sagt, alltid en møbel, det har jeg lagt merke til, i de der ansamlingene. Altid en dyr designerstol fra 70-tallet. Altid. Og den er så vond å sitte i, at ingen sitter der. Så sitter bare mennesker rundt den ene møbelen. Når jeg var hos Synne, så var det en katt der, og jeg bare, å, så fin katt. Og da spratt Synne opp, det er min katt! Så jeg bare, ja, jeg skal jo for faen ikke stjerne.
Men det var jo så mye passion i den katten. Ja, det heter Frida. Og jeg bare, ja, så kult navn da. Ja, han er oppkalt etter Frida Kahlo. Wow, feministisk kamp kjempet gjennom et kattenavn. Activate the fucking activism. Jesus. Det var et chill opplegg da, det var det. Synne var rå, hun liksom, helt humor. Jeg sier det rett ut, ass. Eldre jeg ble, så tror jeg mer og mer på stjernetegn! Og da dro jeg fra bursdagen. Jeg orka ikke mer. Jeg orka ikke nok et menneske som snakker om stjerne. Jeg orka ikke. Jeg dro. Og når jeg går fra bursdagen, så begynner jeg å tenke litt, for da tenker jeg sånn, nå gjør jeg jo det vennene mine mener at jeg bør gjøre for å få det bedre. Jeg hører på vennene mine, isolerer meg ikke, jeg er ute. Og da regner jeg med at jeg som single skal føle meg litt mer adekvat single da. Men fy faen, jeg har aldri vært mer mørk. Altså, jeg hadde sånne mørke tanker. Jeg husker jeg gikk hjem derfra, så tenkte jeg sånn, fy faen, det er ikke en under 35 år i den byen her som ikke er helt like, som ikke mener det samme, som ikke, ja, kler seg likt, som ikke har lik innredd av leilighet. Jeg har vært i den leiligheten i Synne før, skjønner man. Alle bare, ja, vi er forskjellige, men alle adopterer sidemannen hele tiden. Alle er sabber hele tiden. Ingen som tør å stå for noen ting. Så når jeg kom inn i min egen leilighet, så husker jeg konkluderte med at alle vennene mine, alle de jeg omringer sa, er falske jævler. Falsk, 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 falsk. Alle er falske. Så sto jeg da i min egen leilighet. Så tenkte jeg, ja, for faen. Så jeg litt sånn ut i den leiligheten. Når jeg så på den leiligheten, som dere kan få se nå. Det er ikke lagt opp til noen latterpunkt her, men alle ler hver gang her, så her ler de faen meg hver gang. Så sto jeg og så på den leiligheten her, mens jeg liksom har tenkt at alle andre er falske, så tenkte jeg på den sofaen, så bare, faen, jeg hater den sofaen. Den er for kort til at jeg ligger rett ut. Altså, jeg hater den, men det er en veninne av meg som sa sånn, den er minimalistisk, den er kul, den er på tilbud, den må du ha, liksom. Det er det verste jeg har, liksom. Men jeg har kjøpt den, liksom. Jeg har kjøpt den fordi en annen mener at jeg bør ha den. Men jeg personlig er ganske harrig når det gjelder sofa. Veldig harrig, egentlig. Så hvis jeg kunne velge i min egen leilighet der bare jeg bor, så hadde jeg ville ligge og se Premier League i en sofa. Jeg kan ligge så harrig er det. Jeg tror ikke noe kjøleskap under i sofaen. Sånn er jeg. Men nå har jeg en sofa. En annen person mener at jeg bør ha, sånn at jeg blir en person som vi begge er enige om at jeg bør være. Hvis jeg får besøk! Hva er logikken? Og hva faen er den oransje driten der? Hva er det for noe? Jeg hater oransje, men vintage er kult, så jeg kjøper det, for jeg blir fortalt at jeg skal ha det, og jeg kjøper det. Og for min del, så kan bildene på veggen bare henge rett. Jeg trenger fucking stjerneformasjon på veggen, bare fordi det er trendy, men jeg har det. Og hva faen er det der? Hva faen er det der? Det er en dyr designerstol fra 70-tallet. Verste stolen, aner ikke hvem designeren er, hater det, vond å sitte i, ingen sitter der, og jeg har ikke katt engang. Jeg har en hund, det har jeg, som heter Malcolm. Det er en helt annen sak. Så står jeg da, i min egen leilighet, og så tenker jeg liksom sånn, fy faen, det er jo ikke vennene mine som er falske, det er jo jeg. Jeg har jo bare masse ting i leiligheten min som jeg tror jeg må ha for å være en person jeg ikke er. Så det er jeg som er falsk, og så bare, hvorfor dro den bursdagen til Synne? Har du ikke noe egen... liksom sånn egen verdighet, du kan bare si nei, hvorfor? Og da begynte jeg selvransakelig meg selv, og jeg skal være ærlig, for jeg fant liksom hva som var triggeren min, og jeg skal være ærlig med dere også i dag, det at det ble sagt at det var kulturbransjefolk der, gjorde at jeg svarte, ja, jeg får dra da. Så da står jeg i min egen leilighet, så vet jeg nå at jeg er den falskeste av den alle, og jeg driver nå en fyr som driver med kultur, og som sier ja til kulturbransjefester. Såkalte nettverksmiddager. Altså, det er det støggeste mennesket jeg vet om. Møter jeg han på byen, så bare, bam, rett ned. Og nå er han i speilet. Jeg er han. Fy faen, så støgg jeg er. Hvem er? Altså, nettverksmiddag, du kan titte liksom inn i hjørnet på en TV-sending, og så bli invitert i nettverksmiddag. Altså, forferdelig opplegg. Altså, rar sammensetning av mennesker. Du kan komme på en fest som møter Stian Blipp, Anders Jæver, en eller annen vinner av Tarjei Vesaas debutantpris, og fuckings Dutti Dior. Hva gjør vi der sammen? Er det fire stjerners fuckings mutert mingo? Hva faen er opplegget? Jeg er jo helt ute. Jeg husker jeg ble invitert til en sånn fest en gang av P3-sjef Mats Borg Bugge. Inviterte et knippe mennesker innen kulturbransjen. Et knippe menn innen kulturbransjen. Deriblant meg som hadde svart, ja, støgg som jeg er. Og inn i den leiligheten kommer det da liksom kulturbransjemenn med en rødvin som de har med fra en tur til Toskana, bare sånn, og denne druen har faktisk tråkket bandet Cockrozzi, altså det er sånne ting liksom, og Mats er liksom, det er veldig viktig å lage mat fra start der og sånn da, så han har liksom lagd sånn pasta fra start, eller noe, har du sett det?
Og de henger opp pasta i gardiner. Jeg vet da, faen jeg. Så sitter vi da, en gjeng da, bemidlet menn innen kulturbransjen i en dritdyr leilighet, spiser dritdyr mat, drikker dritdyr vin og diskuterer mangfold, feminisme og Iran som spennende reisemål. Og vi skjønner ikke hvor støgge vi er engang. Så når jeg står i min egen leilighet, så tenker jeg, fy faen, det vi er jo kun en gjeng rike, både på penger og kulturell kapital, like uinteressante mennesker som søker hverandre, og som slavisk følger samtidens normer for popularitet og likes. Altså sitter jeg rundt et sånt bord en gang til, og hører en eller annen kunstner til snakke om, å, det er så hardt å drive med kunst i Norge, hører jeg en fuckings arbeidskomiker til snakke om manglende suksess, sier jeg en tannløs teateroppstilling til, som liksom skal portrettere noe farlig, hører jeg en artist til snakke om viktigheten til han eller hennes eksistens, føler jeg en gang til i livet at jeg er eller tilhører noe som er mer unikt enn noe annet, så skyter alle rundt det middagsbordet. Og jeg starter med Anders Danielsen fuckings Lee, verdens verste menneske. Lødvolf. Og jeg skjønner når jeg står i egen stue at nå går tankene ganske løpsk her. Dette er jo ganske brutale tanker. Men så slår jeg meg til ro med at, ja, nå spinner det ordentlig opp i topplokket, Lars. Men heldigvis så har du ikke blitt noe mer aggressiv etter bruddet. Uansett hvor naturlig et brudd er, så er det rart. Vi kom som to, ble til en. Men hva drar vi som? Hvor drar vi til? Og hvorfor? Et brudd er alltid riktig. Det er ikke så rart. Kjære Larsko, jeg er evig takknemlig for at vi fortsatt er gode venner. Er det rart? Det er fint. Vi var heldige. Min Gud er død. Nå er det opp til meg hvordan jeg vil ha det. Vi ble amor fatig. Nå begynner en ny reise. Veldig, veldig, det er en veldig, veldig nydelig gjeng. Det må jeg bare si. Det er en veldig nydelig gjeng, jeg mener det. Altså, det har vært ganske kaos. Det er veldig sånn polite, som Vegard har mulig sagt. Men det er veldig høflige. Så, altså, jeg har hatt veldig mye kaos-show da, i helgen og sånn her. Altså, jeg har blitt, Sela, der du sitter, det var en fyr som taklet meg på et av showene.
Jeg holder på her cirka, så kommer det en fyr som bare takler meg i beinet. Jeg tenker, hva faen er det som skjer? Har jeg krenket noen? Vennen drar den tilbake, og jeg bare, yes. Typisk sånn der Grimstad-fyr, som er like høy som meg, men full av bol og amfetamin. Og bare, det er sånne som har sånn dragetatovering oppover her, og hvis du spør sånn, å, hva er det du har tatovert der da? Det er mamma! Altså, det er sånn fyr. Og, han, og etter showet så kommer kompisen tilbake og bare sånn, beklager for kompisen min, altså. Men han trodde du var en annen. Og da har jeg stått alene på scenen en time, så bare, hva faen annen skal det være, liksom? Så det har vært mye, mye rart her. Og en ting som jeg kan informere om også, hvis dere ikke vet hvem Nietzsche var, så er det også helt greit, det er ikke noe stress for showet. Men hvis dere ikke vet hvem dere selv er, da har vi et problem. Og selvfølgelig vet dere ikke hvem dere selv er, det er jo det som er hele problemet. Nietzsche her, foruten en artig barten, mente at vi måtte være mye mer kompromissløse i vår leting etter den beste utgaven av oss selv. Han mente vi måtte isolere og søke, finne og til slutt ende opp som et fritt, uavhengig supermenneske, som han kalte da der Übermensch. Det er den beste utgaven av oss selv. Det er ditt vi alle vil, men hvordan skal vi komme oss dit? Der hadde Nietzsche mange forskjellige teorier. En av dem var de tre metamorfoser. Her skisserer han opp tre ulike faser vi må igjennom før vi kan nå dette supermennesket. Det er gjennom kamelen, løven og barnet. Kamelen, det er en fase der du går og bærer på ting. Det er en slave av normene. Du gjør det du blir fortalt at du skal gjøre til enhver tid. Kommer deg gjennom den fasen, ingen vil jo være der, så der må vi bare komme oss fort igjennom. Kommer deg gjennom den fasen, så kan du da bli en løve. Du begynner å ha lyst til å gjøre de tingene du har lyst til å gjøre til enhver tid. Du begynner å ta fighten, du kjemper, og kommer deg gjennom den lange og tøffe fasen da, så kan du til slutt ende opp som barnet. Du er fri, du er uavhengig, du gjør hva faen du vil til enhver tid. Du er et fritt, uavhengig menneske, og kan da til slutt bli der Übermensch. Den beste utgaven av deg selv. Og det var ditt jeg ville også da jeg ble single. Nå må jeg finne den beste utgaven av meg selv. Men da måtte jeg også ta inn over meg, hvem er jeg her og nå? Og da var det umiddelbart tre ting som slo meg. Og det er at jeg er en fyr som er glad i å være alene, trives i eget selskap, jeg digger elektronika musikk, og jeg er redd for sex. Ja, og når du har de tre tingene om deg selv da, umiddelbart, så tenker du ikke da, å faen, jeg er jo en perfekt match, jeg må bare få meg Tinder fort som faen på vegne av andre. Nei, da forstår du at du har noe å jobbe med. Det er det du forstår, og jeg er ikke en kamel som går og bærer på ting, jeg er en løve, jeg kjemper som bare det, men fy faen, så trist den kjempingen skal være. Jeg husker jeg var på dagvakt som sykepleier en fredag, stått opp tidlig, gjort en god jobb som sykepleier, god samvittighet, alt var bra. Og dette var på den tiden under korona at det var lov til å være ute og ta en øl til klokka 10. Så alle vennene mine var sånn, faen, nå skjer det, vi kan gå ut og ta en øl og bli med ut etter jobb, Lars. Og jeg hadde jo en kjempegod samvittighet. Til vanligvis hadde jeg vært en fyr, ja, selvfølgelig, jeg møter dere etterpå. Men jeg vet ikke hvordan korona tok dere i salen da. Det er jo litt individuelt. Men for meg så var det sånn at jeg begynte å jobbe som sykepleier under pandemien og tenkte da, jeg ville ikke være han komikeren som gjorde comeback og smittet ut et viktig legeteam, sånn første uka i hvert fall. Så jeg isolerte meg helt bevisst, og jeg har aldri isolert meg før, ja. Og jo mer jeg var isolert, jo bedre følte jeg meg. Altså det var sånn der, faen, hvis jeg er glad når jeg legger meg, så er jeg glad når jeg våkner. Altså, jeg møter jo ingen. Altså, det er alt er bare i fullstendig kontroll. Og tro det eller ei, men noen ganger så kan jeg oppleve seg andre å være litt mye. Og det kan gi meg angst. Så jeg var jo ikke sammen med folk, så det slapp jeg. Jeg var ikke på fylla, jeg gjorde ikke dumme ting. Hvis jeg snakket med venner, så var det over telefon, så hvis jeg var lei, så bare la jeg på. Det var bare, jeg følte meg bedre og bedre og bedre. Altså, jeg selger det ikke inn, altså. Jeg ble jo paranoid og gæren, selvfølgelig. Men det, der og da, så følte seg så bra, så når jeg var på jobb da, så var det, nei, jeg skal jo ikke ut på byen og drite meg ut, jeg drar hjem, for nå har jeg det bra, og jeg vil ha det bra i morgen. Og på det tidspunktet så bor jeg i en meget trist leilighet som jeg leier. Å fy faen, altså, alt var grått. Det var et bilde av sånn grønn, fin skog på veggen, det var også grå. Altså, alt var grått, det var helt spinnvill leilighet. 15 000 kroner i måneden skulle Morten Ramm ha for den leiligheten der. Men sånn er det, ikke sant? Du må jo leie ut, og så må du... Jeg vet ikke. Men uansett så setter jeg meg ned inn i den grå sofaen da, på den fredagen, så tenker jeg, jeg får se litt, sånn der gullrekka da. Ikke fordi jeg nødvendigvis vil se gullrekka, men jeg vil prøve å gjøre noe normalt, sånn at også jeg føler meg normal da. Og de programmene kommer på rekke og rad, og jeg tenker, faen, det er ikke så... Jeg liker det her. Fornøyd med avgjørelsen, så tenker jeg, jeg går og henter meg en øl fra kjøleskapet. Så jeg pauser da gullrekka for å hente meg den ølen. Ja, ja. Sånn sett i etter det kanskje det tristeste jeg gjorde under hele perioden.
Det er, altså, hvem faen pauser gullrekka? Altså, da er du jo fullstendig psykopat. Men jeg så heldigvis ikke det symptomet der og da, så jeg går for å hente meg den ølen. Og da må jeg gå forbi en sånn kjøkkenøy som er i den leiligheten. Der ligger en pakke kondomer jeg har kjøpt inn. Da tenker jeg, faen, det er bra, Lars, du er single igjen, det er bra å ha kondomer. Og så slår det meg da. Faen, jeg har jo ikke brukt kondom på 8 år. Det kan jo være klønt å ta på, og det burde jeg øve på. Og du vet, når du har vært alene veldig mye, og så får sånn, ja, det burde du øve på, Lars. Ja, nå, eller? Ja. Ja, det burde du, nå, skal jeg ta øl før? Nei, gjør det nå, så er du ferdig med det, Lars. Altså, står liksom for meg selv sånn, ja, vi øver nå, vi øver nå. Så jeg tar en kondom da, med meg ut på soverommet, sånn grå soverom, setter meg ned på sengekanten i det grå soverommet, gi meg selv en ereksjon, ta på kondomen, og er fornøyd. Altså, skjønner dere hva jeg mener? Altså, uten å runke, uten et snev av sexdrift, så tar jeg av kondomen igjen. Gå ut på kjøkkenet, kaster den, henter meg ølen, går tilbake i den grå sofaen og trykker play på gullrekka. Da forstår du at du har noe å jobbe med! Å, fy faen, og alle venner melder seg på bare sånn, å, fy faen, nå er det mørkt, Lars. Nå er det mørkt, liksom. Og Martin Markus, som styrer lyd og lys her i dag, han var sånn, herre faen, Lars, nå må du bare, du må bare ut og knulle igjen, du. Det er det du må, liksom. Du må bare opp på hesten igjen. Så sier jeg til Martin Markus da, men Martin, jeg er jo redd for sex. Hører du ikke hva jeg sier? Og han bare, hva faen er du mener med det egentlig? Jeg vet da faen. Jeg leser Nietzsche. Jeg er ikke psykolog. Ikke det hele tatt. Jeg har isolert meg så mye. Jeg er redd for mennesker generelt. Altså, jeg vet da faen, jeg. Jeg aner ikke, men jeg har jo ikke noe andre å snakke med enn han klovn der da, som presser meg. Så jeg har sex igjen, jeg. Hva lurer du på, Sela? Jo, jo, du bare spør når du spør, du liksom, om jeg fikk ereksjon da jeg hadde sex igjen. Godt spørsmål, Sela. Svaret er nei. Og det er vondt å ikke få ereksjon, altså. Ja. Ja, det er vondt for meg og for dere. Det er litt som det showet her. Vondt for meg og for dere. Altså, hele premisset er... Altså, og jo mer du tenker på det, jo mindre blir den. Altså, det er sånn catch 22. Og faen, det er vanskelig å komme seg ut av det greiene der, liksom. Og jeg hadde øvd og greier. Altså, skjønner du litt hva jeg mener? Altså, løp jo menn der ute med full ereksjon som ikke har øvd, så det var jævlig provoserende. Det var forferdelig å være gjennom den der ereksjonsproblematikken. Men så skjønte jeg heldigvis da, på et tidspunkt, hva jeg gjorde gærent. Dette kommer til å treffe gutta her i salen i dag, liksom. Perifere fuck, i hvert fall deg. Og trioen her, gutta, boys, dere kommer til å skjønne hva jeg mener, liksom. Fordi at det jeg gjorde gærent, jo, men det er litt sånn gjenkjennbart da, fra gutta. Det jeg gjorde gærent da, gutta, var at jeg hadde liksom kjøpt, dette kjenner dere igjen i, jeg hadde kjøpt de der blå profilkondomene, ikke sant? Så de er alt for trange, som dere vet, ikke sant? Så de kverler ut pikken, ikke sant? Så jeg måtte inn på nett og få meg sånn XXL-dongs, ja. Og fy faen, når jeg fikk det etter det, fy faen, jeg knulla. Fy faen, gutta skjønner hva jeg mener. Ja, ja, gutta skjønner hva jeg mener. Herja rundt, liksom. Gutta skjønner hva jeg snakker om, liksom. Perifere fuck, du skjønner hva jeg snakker om, liksom. Fy faen, folk ringte meg bare, hva skal du i helgen? Hva jeg skal? Jeg skal ligge og borre hele helgen. Hva faen skal du? Jeg har ikke tid til å være sammen med folk. Jeg knulla jo på meg hoftedysplasi. Altså, folkens, er det klar om jeg knuller det? Blå profilkondom passer penisen min helt perfekt. Jeg vet ikke hva som var problemet. Jeg vet ikke om jeg trenger en overdreven mengde trygghet for å ha sex. Jeg vet da faen. Jeg var ikke klar. Det var egentlig bare det som var greia. Jeg var ikke klar. Og jeg ble tvunget av Martin Marki. Det var det jeg ble. Jeg er en jævla rett sak nå. Jeg har elden. Jeg var ikke klar, ikke sant? Så går tiden da, så blir man jo liksom... Jeg føler liksom at jeg legger bruddet bak meg, ikke sant? Så husker jeg liksom, nå er jeg der liksom. Jeg husker jeg var på byen, møtte en søt jente, hun synes jeg var søt. Vi hadde en jævlig god tone, hun blir med hjem, det stenger tidlig, så vi tar et glass og begynner å kline litt og holde på, liksom sånn som man gjør, og til slutt ender vi opp nakne i senga da. Det er helt åpenbart at vi skal ha sex. Men så begynner hodet mitt å spinne. Og jeg tenker sånn, faen, hun er sikkert gæren. Hun er gæren. Jeg er bare for fullt å skjønne hvor gæren hun er. Så jeg prøver liksom å gjøre meg selv litt våken da, sånn der, å fy faen. Ja, det er en gæren i den segga der, og da, sånn selvfølgelig. Men det er jo, jeg bare, hodet fortsetter bare sånn, å nei, ok, hun er bare ute etter barnet ditt. Det er det hun er. Som er bra narsissistisk tanke å få der,
Når du ligger der, ja, hun vil ha barn, hun. Altså, men det hodet spinner, da. Det fortsetter bare sånn, ikke ha sex, Lars, for du kan få kjønnssykdommer. Ja, men bruk kondom, da, ikke sant? Ja, men det kan være et lite høl i den dongen som du ikke ser, så kanskje jeg bør skylle kondomen før jeg tar den på. Altså, hodet spinner, så jeg skjønner på et tidspunkt, faen, jeg jo ikke klar. Jeg trodde jeg var klar, men jeg jo ikke klar. Jeg kan ikke gjennomføre dette her, jeg. Og da kan jeg jo, selv om vi ligger nakne sammen, si dette til henne. Og hun hadde garantert hatt stor forståelse for det. Hun hadde tatt det dritbra. Hvis jeg bare sånn, du, går igjen og brudd, dette er flaut, men jeg tror ikke jeg greier å gjennomføre. Så hadde hun garantert liksom bare, du, null stress, det er kjedelig selvfølgelig. Men jeg har gått igjen og brudd selv, og så hadde jeg gjort et eller annet. Jeg tror det har gått kjempefint. Men hvis du som person, når du ligger naken med et annet menneske i senga, skal informere om noe sånt, så krever det at du har litt ryggrad. Det har ikke jeg. Så jeg turte ikke det. Så jeg begynte med en hybridløsning. Som jeg ikke anbefaler noen. For jeg turte jo ikke å si noe, men i desperasjonen så begynte jeg liksom å trekke meg unna i senga. Så, ja, det er veldig synd på hun i den fortellingen her. Altså, så stakkars, hun vet jo ikke hva som skjer når jeg liksom går litt sånn, trekker meg unna i senga. Så hun tror jo det er litt sånn lekent, ikke sant? Så når jeg er liksom på vei unna, så kommer hun litt sånn, Så jeg starter jo en jævlig rar lek der på et eller annet tidspunkt der hun prøver å innfri og jeg er livredd. Men jeg øker jo bare tempo da, og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, så jeg bare trekker meg unna, og jeg vet ikke hvor dette skal ende, men hun ser jo da at det er noe rart her. Så hun bare liksom, går det greit, eller? Og jeg bare, ja, altså, jeg vet, og til slutt så står jeg faktisk stående i hjørnet av mitt eget rom. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre for å komme meg ut av det. Og hadde jeg da i det minste hatt ereksjonssvikt. Men jeg står jo da i hjørnet av mitt eget rom med full benderen og bare... Altså, stakkars, hva tenker hun? Stakkars dame! Men hun er jo rå, da. Så hun tar jo ansvar for situasjonen. Hun strekker ut en arm og sier til slutt da, når hun ser hva som skjer her, liksom, så sier hun da, du, vi må ikke ha sex, altså. Og vet du hva jeg svarer da? For da står jeg i hjørnet av rommet mitt og svarer sånn... hvis ikke du er keen, så. Så jeg legger da hele driten tilbake til henne, liksom. Og hun skjønner jo hva som er gærent. Nei, det gjør hun aldri, tror jeg. Men hun skjønner jo at det er helt umulig, dette greiene her. Så hun sier jo da, du, vi driter i å ha sex. Tar ansvar for greiene. Vi ser faktisk en serie den kvelden hun sover over. Vi våkner opp dagen etter. Det er hyggelig. Ja, det er selvfølgelig en elefant i rommet. Som ikke blir adressert på grunn av meg. Og hun drar og ha det. Ja, ha det. Ja, jeg vet hva faen om jeg har sagt det, men... ha det. Ja, det orker jeg ikke over det. Jeg heter Lars, for eksempel. nei, så drar hun, og jeg vet ikke hvor hun kom seg hjem, jeg aner ikke. Kanskje hun tok 21-bussen. Men hvis hun tok 21-bussen, så vet jeg at hun satt på den bussen, og så tenkte hun, jeg tror faen jeg voldtok en 2 meter høy skalla mann. Bare fordi ikke jeg turte å si noe. Stakkars dame, som ringer veninner, og bare sånn, faen jeg tror jeg voldtok en fyr i går, liksom. Så hva sier for noe, Henriette? Voldtok en fyr? Hva slags fyr var det her, da? 2 meter høy skalla, tidligere kampsportutøver. Nei, men Henriette, du kan ikke ha voldtatt han. Jo faen, det skulle vært det. Jagden faen meg rundt i leiligheten. Det var jo helt spinnvilt opplegg. Jagden, ja, men sa han nei da? Var det som var så jævlig rart? Han løp rundt og sa ja. Med full benneren, liksom. Det var jævlig mye mixed signals der. Jeg skjønte jo ikke en dritt. Jeg skjønte jo ikke alvoret før han var låst ut på verandaen og sa nei. Du får jo ikke noe hjelp av veninner da. De skjønner jo ikke situasjonen. Du må jo google cute lady rapes old bald fucker da, eller noe sånt. Det er jo ikke noe hjelp å hente. Og jeg skammer meg så mye, for jeg vet hvor mye verre det er å være single kvinne der ute, og at jeg har påført så mye ekstra bagasje til henne. Altså, egentlig så er det sånn at i det bare finnes single voksne kvinner der ute, så skulle det egentlig vært ulovlig for meg å stå her og syte og mine Benjamin Button-problemer nedentil. Altså, for jeg har jo ikke en innebygd klokke som er avgjørende for om jeg får familie eller ikke. Jeg trenger ikke å forholde meg til en saueflokk der ute som mener at ikke jeg er fullkommen uten barn. Jeg trenger aldri en seriøs jobb, jeg, for å bli tatt seriøst. Og jeg trenger aldri å være konemateriale. Men det er klart det er toff allikevel. Og når jeg begynte å reflektere litt rundt dette her, så begynte jeg å tenke sånn på mine veninner da, single veninner, så tenkte jeg, faen, du har det så mye verre enn meg. Og så begynte jeg å kjenne på, faen, det gjør at jeg føler meg bedre. Så det er ikke en lukka dør her, men jeg hadde det jævlig trist i livet, så jeg begynte å søke folk som hadde det verre enn meg. Så jeg fikk en meget spesiell vennegjeng på et tidspunkt.
Og jeg begynte å lese om folk som hadde det verre, fordi jeg følte meg bedre. Og jeg husker når jeg var kanskje på mitt liksom mørkeste, så begynte jeg liksom å prøve å lete etter en artikkel eller noe av en person eller et eller annet som hadde det verre enn meg. Og da kom det opp en artikkel om en fyr som hadde det så, noe så inn i helvete verre enn meg. Det var en fyr fra Karmøy. Jeg er enig, det kunne vært punktum der. Jeg er helt enig. Det er nesten for mørkt, det burde vært trigger warning. Men det var en pedofil fyr fra Karmøy. Det var liksom overskrift og ingress. Altså pedofil fyr fra Karmøy som hadde prøvd å bestille en barneseksdukke på nettet, og så hadde blitt fengslet. Og jeg, når jeg leste det, så tenkte jeg bare sånn, jeg hadde dritdårlig med meg selv, så jeg bare, fy faen, her er noe som kan gjøre at jeg får det bedre. Dette er faen meg bra artikkel, liksom. Så jeg begynte å lese den artikkelen, og bare, ok, gi meg det, liksom. Og så leser jeg den artikkelen, så viser det seg at han fyren ikke hadde gjort noe ulovlig mot barn. Han hadde bare gått liksom rundt og bare, faen, funnet ut at han var pedo, da. Og prøvde å gjøre noe med saken, da. Og bestille en barneseksdukke, og blitt arrestert, da. Og da ble jeg litt sånn, jeg har jo litt dårlig, da, så jeg bare sånn, å faen. Går det han? Og bare går rundt og finner ut at man er pedo, altså. Og da begynte jeg sånn, faen, kan dette være en fyr som meg? Altså, da begynte jeg å få mer angst, da, sånn der, er dette en fyr som har gått inn med brudd og begynt å lese Nietzsche og gå innover, liksom, og bare, nei, faen, jeg er hverken kamel eller ja, han kom seg helt til fase 3, men liksom, er det en fyr som har gått i selgeransakelsen her og bare finner ut at han er pedo? Kan jeg bare gå rundt og lete og bare, faen, det er det jeg er? Og da måtte jeg bare liksom ta sånn sats da, for å komme meg ut av denne negative tankemønstret. Så jeg bare sa til meg selv sånn, Lars, du er ikke pedo. Og da slo det meg med en gang, faen, det er det første gang du har sagt til deg selv, Lars. For jeg har bare gått og antatt at ikke jeg er pedo, og mamma har aldri spurt, eller ingen venner, jeg har aldri spurt venner om de er pedo. Altså, tenk så jeg spør vennene mine, så bare sånn, 4 av 5 er pedo, bare sånn, dere må jo si noe, men du har aldri spurt. Vi må bare anta at vi ikke er pedofile, og da begynte jeg å tenke sånn, er det egentlig han karmefyren som skal ha skryt for sin selvransakelse? Der jeg mest sannsynlig stoppet og var litt feig og bare sånn, fy faen, jeg er litt redd for sex, her blir jeg. Så kommer han karmefyren og bare, ok, du blir der, ja. Nei, når jeg driver med selgeransakelse, så liker jeg å ta jobben ordentlig, liksom. Så ta de ekstra skrittene. Faen, imponerende. Så støtter den kampen, så forsvinner han innover, da. Så kommer han tilbake, og så bare, faen, hvordan gikk det, ja? Jeg er pedo, altså. Det er jo en urettferdig medalje å få for hardt arbeid. Og det var da jeg skjønte med meg selv at jeg aldri skal oppsøke profesjonell hjelp. Jeg skal aldri ha hjelp av en med 7 års utdannelse til å finne ut hva som er gærent oppi her. Er det en gang i livet jeg skal ha full tillit til mitt begrensede hode, så er det å finne ut hva som er gærent med meg. Altså, ok, så er selgeransakelsen min litt sånn light, da. Det får så, jeg lekte med unge til Martin Beyer Olsen tidligere i dag. Jeg bare leker det. Og antar at det ikke er pedo. Jeg orker ikke å stoppe opp og kjenne etter. Jeg orker ikke det, rett og slett. Jeg er bare sånn, er det det? Da får jeg heller dø, da, så får folk i ettertid si, han visste det ikke, men han var faktisk pedo. Altså, for det være. Jeg orker ikke å gå rundt og sånn, å, kan det være at jeg er nekrofil? Jeg orker ikke. Jeg har ikke sjans. Det er litt verre å finne ut om man er nekrofil, egentlig, enn pedofil. For, altså, i motsetning til barn, så kryr det jo ikke av døde mennesker i dette nisselandet her. Ja, men det er et reelt poeng, da. Altså, i lang tid så har jeg sett ett dødt menneske i livet mitt, ja, og det var bestemor. Jeg sier ikke at jeg blir kåt, det er ikke dit vi skal. Men jeg kan ikke dermed sagt avkrefte at jeg er nekrofil av den grunn, kan gå til at jeg er nekro, bare ikke incestiøs, ikke sant? Altså, skjønner du, kanskje mange i salen her er nekrofile. Altså, hvis det ble krig i Norge og lå masse døde folk rundt her, og bare sånn, faen, det trodde det var ikke elsparkesykler som var problemet, det var, faen, vi er jævlig mye nekrofil i den byen her. Og det tenkte jeg litt på, om det er en økning av nekrofili i krigsherja land. Det googlet jeg faktisk. Jeg fant ingenting. Jeg ble bare registrert, selvfølgelig. Neida, det var bare en vits. Selvfølgelig fant jeg noe. Jeg fant en VG+-artikkel. Faen meg bra. Altså, VG+ er jævlig god, altså. Det var en artikkel som handlet om en 37 år gammel dame fra Göteborg, hvor overskriften var «Jeg har vært nekrofil hele livet!» Legende. Altså, tenk å vite at du har vært nekrofil hele livet. Og da begynte jeg å tenke på min barndom da jeg gikk på ungdomsskolen. Alle gutta sa sånn, du må sitte deg på hånda før jeg runker, det er dritig. Og jeg bare, ja, gikk hjem fra skolen, satt meg på hånda før jeg runka, det var dritig. Kom tilbake dagen etter og bare, fy faen, jeg satt meg på hånda, gutta, før jeg runka. Og det var liksom sånn, det var så jævlig digg, ass, for det føltes som hånda var helt død. Og på vennene mine bare, hva faen er det?
Nei, du skal sitte på den sånn at den blir nummen, sånn at det føles som en annen sin, og skal du fantasere. Altså, det er ikke det at den er død. Hva faen er det som skjer her, Lars? Var dette mitt tegn? Jeg er egentlig akkurat som denne 37 år gamle dame fra Göteborg. Bare jeg hadde ikke selvinnsikt nok til å innse det selv. Har jeg også vært nekrofil hele livet? Henger det med? Det er nyanser i alt. Også for han Karmøy-fyren. Det er en fyr som er født på verdens verste sted. Karmøy. Og en dag så gir han seg selv verdens verste nyhet om seg selv. Jeg er pedofil. Prøver å gjøre noe med saken, bestiller en barnesekstukke på nettet, og så blir han fengslet. Det er jo ikke håp for han. Og når jeg leste det, så følte jeg meg så bra. Jeg bare, åh, det er ikke håp for han. Åh, så bra jeg føler meg. Men så leste jeg litt videre i denne artikkelen, og da sto det, det er håp. Og da tenkte jeg, faen, nå må jeg ha det kjedelig igjen. Og så leste jeg det håpet da. Og det sto da var at det er håp for de pedofile, for det viser seg nå at det er flere og flere psykologer som mener at man bør få barnesekstukker på resept. Og da tenkte jeg igjen, ok, så det er ikke håp der. For det var bare, ja, da kan jeg fortsatt føle det bra. For, altså, jeg har hentet ut flaue ting på resept, altså sånn små salver til sopp eller et eller annet sånt. Og jeg er dritflau. Altså, jeg går i en annen bydel for ikke bli sett hva jeg får ut, liksom. Og når jeg får den salven, så er jeg bare rett ned i lomma. Bare, var det noen som så meg? Tenkte jeg da, og du skal stoppe opp og sånn. Og så var det denne resepten. Og så er den apotekeren, ja, nå skal vi til dykker. Jeg vet ikke hvor langt du må rulle den der jævla pillereolen bak der, før dykkene begynner å komme opp. Men da er det bare å si ja takk til pose, and get the fuck out of there! Lars! Ja? Lars! Ja, jeg er bare på skifter. You haven't met me yet, but I'm your inside devil. My name is Tuck, I'm from Alabama, and my mission is to destroy your life. Shut the fuck up! The important thing is, I'm the voice you have inside you, the voice you do not know you have until you are depressed enough. I'm the superhero of negativity, and I see you, and I'm going to catch you. Everybody knows you're a fake piece of shit working as a nurse, yeah right. You did it for Instagram, you fucking narcissist. Just do the fucking show you were supposed to do. Don't wank off your own miserability. Nobody cares, everybody hates you. And one day, when you are on the lowest, you will meet me and I'm going to fuck you up. Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til Sotra Kulturhus! I dag er vi så heldige å få besøk av Lars Berrum med sitt nye soloshow, Søster Lars. Slå hendene sammen, løft kake for Søster Lars! Let's go, dance bro bro, I know you know, I've been psycho, let me enjoy it. Can't sit, gotta get jiggy with it, that's it. The honey, honey, come ride, DKNY, all up in my eye. You got a strata, bag with a lot of stuff in it. Give it to your friend, let's spin. Folkens, før pandemien så var jeg forlovet å jobbe som komiker. I dag er jeg single og jobber som sykepleier! La meg ta noen jokes på første rad. Hva skjer med trynet ditt da? Det var jokes. Er det to sammen eller? Han sier ja, hun sier nei. Nei, seriøst, hva jobber du med? Revisor, ja. Liten joke på det, eller? Jeg bare gjesper, for det er så kjedelig yrke, så jeg bare gjesper sånn punch her. Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til Søster Lars. Har vi det bra? Er det liv på balkongen? Det er lang vei opp. Nei, fy faen, deilig å være på Sotra. I Sotra, jeg vet da faen. Legender, hva skjer nede på dassa? Dritefestivalen 2022 nede, eller? Nei, ja, det er bare jokes. Det er alltid høyt under taket i Sotra. På, vet ikke. Digger å være her, alltid yndlingsstoppested. Kommer hit med mitt soloshow Søster Lars. Veldig enkelt premiss. 10 år siden jobbet jeg i psykiatrien som sykepleier.
har egentlig aldri jobbet som sykepleier i hvit uniform i somatikken da, i, liksom på sykehus. Så kom en pandemi da, som mente at alle sykepleiere skulle melde seg til tjeneste. Naturlig hadde vært å gå til psykiatrien som jeg kan, men jeg litt smartere. Jeg visste at nå alle desperate, så nå kan jeg endelig få lov til å komme inn i sykehus, liksom. Så jeg søkte på en koronaavdeling da. Dagen etter så var jeg på en koronaavdeling, og var en del av alle de inkompetente sykepleierne som gjorde comeback. Som var den største utfordringen vi hadde under pandemien. Altså, inkompetente sykepleiere, det er nest virus. Altså, det var jo, faen, vi fløy jo rundt, vi kan jo ingenting. Jeg husker det var en sykepleier som sa til meg sånn, ja, du er litt rust nå, men du er jo sykepleier, så dette blir litt som å sykle inni meg, så visste jeg, jeg har aldri syklet. Jeg har aldri syklet, og det var helt kaos på disse avdelingene, så jeg måtte bare bidra med en gang. Og jeg husker sykepleieren sa til meg, dag en, bare sånn, Lars, kan du gå og kateterisere det rommet der borte? Og jeg bare, ja, selvfølgelig. Kateterisering, enkel prosedyre. Du fører et rør opp i urinrøret, og så kommer urinen ut, liksom. Og hjelper folk på å tisse, da. Enkelt. Så jeg tenker, faen, ja, kjempefint å gå mot det rommet og tenke sånn, faen, ja, nå er jeg i gang, liksom. Under en pandemi, som sykepleier, og jeg tenker, det er lenge siden jeg har kateterisert, liksom. Gå litt til, og så. Jeg tror faen ikke jeg har kateterisert. Så jeg må sette meg noe YouTube, da. Og se to svensker som bare, du fører opp i urinrøret. Og så jeg er jo sykepleier, så jeg skjønner liksom greia. Ok, dette kan jeg kan det hygieniske. Jeg går inn på rommet, det en mann der. Jeg ser urinrøret hans, jeg treffer med det røret. Alt går fint. Så jeg tenker, fy faen, jeg i gang. Jeg greier dette her, liksom. Men så skal jeg gjøre det rett etterpå på en kvinne. Og det er mye vanskeligere å finne urinrøret på en kvinne. Altså, det lærte jeg veldig, for jeg har en teori. Men jeg tror ikke kvinner selv vet hvor sitt eget urinrør er. Ja, men det er jævlig rart, for det er sånn der, der er det, nei! Og så, det er som en sånn lazy eye, det er bare sånn, se, nei! Og så forsvinner det. Det er sånn åndes makker her. Så det! Det var der! Jeg så det! Det var der! Jeg helt sikker! For det Pac-Man styrer inne der. Det er jævlig vanskelig å finne urinrøret. Og så slo det meg også, jeg har faktisk aldri vært borte i en vagina profesjonelt før. Jeg jobber i psykiatri. Jeg har aldri vært borte i en vagina. Bare privat. Og privat, altså, da har jeg enorm respekt. Altså, møter jeg en vagina privat, så er jo deres majestet. Altså, jeg er jo, jeg pjusker jo og duller, og jeg er så forsiktig. Du skal se meg. Jeg behandler med respekt, liksom. Men det skal du ikke gjøre profesjonelt. For jeg skal jo da åpne kjønnsleppene, liksom få det røret inn. Og jeg er jo alt for forsiktig når jeg står og skal åpne kjønnsleppene. Jeg står jo og pjusker for å få åpnet det. Og jeg er så jævlig forsiktig, liksom. Og jeg husker en sånn pasient som på et tidspunkt så titter hun opp på meg og så bare sånn, sånn kan ikke du holde på. Og selvfølgelig kan jeg ikke holde på sånn. Og da var jeg der, jeg må inn på bilmekanisk verste, altså mye mer koppseng i bevegelsen, altså du må jo rive ut. Altså, jeg rev jo ut her, og da skal det røret inn, så bare, der er det! Nei, der er det ikke! Og så jeg greier jo faen ikke å treffe det urinrøret, så det glir jo ned i selve vaginaen. Men så er jeg litt smart, altså jeg tenker, jeg lar det røret stå der. For da vet jeg hvilket høl det ikke skal i neste gang. Så da står det røret der, så prøver jeg neste gang, men jeg treffer jo faen ikke før syvende forsøk. Så når jeg er ferdig der, så står det jo 6 ubrutte kateter ut av den vaginaen. Det ser jo ikke ut som det er en sykepleier som har vært på jobb. Det ser ut som Finn selv har vært inne og satt opp en blomsterkvast! Neida, det er bare jokes. Nå lo det selv, da. Nå koser deg jævlig nå, du. Det er mange som koser seg nå. Jeg har masse sånne historier. Det var dette show jeg skulle valgt selv, da. Man kunne kose deg hele veien. Tidlig premiss og fucker opp i jobben. Faen at jeg ikke har valgt det showet. Jeg mener det, faen at jeg ikke har valgt det. Jeg har dessverre valgt et annet show selv. Sorry. Faen altså. Sånn ble det. Show vi har valgt å ha, så er det kanskje noen i salen som sitter og tenker, faen, jeg har hatt det litt trist det siste nå, jævlen. Og det har jeg, det er jo hele premisset for showet.
Men derfor det ekstra viktig for meg å informere om at så trist har jeg ikke hatt det. At min ukjente venn Tuck fra Alabama har greid å finne meg. Jeg tror alle har en tøkk i seg som kan få deg selv til å gjøre de verst tenkelige tingene mot deg selv. Men de fleste av slipper å møte den, og det alltid jeg tenker, faen, så heldig jeg at ikke jeg født depressiv, liksom. Så det jo mange som det, depressiv og har noen negative loop som ikke kommer seg ut. Fy faen, så heldig og privilegiert jeg som ikke født sånn. Og det tenker jeg ofte på når jeg har det kjedelig, da. Ja, ja, jeg har det kjipt. Men hvis jeg har det kjipt, så tenker jeg alltid sånn, ok, du har det kjedelig nå, men du har fri luftvei, da. Du puster, du har sirkulasjon, da det opp til deg å tilrettelegge for din nye destinasjon. Det jo derfor i dette showet jeg har valgt A, B, C, D og E. Det jo akuttmedisin. Hvis et helsepersonell ser noen ligge livløs på gata, så går de bort til den personen, og så tenker de airways, breathing, circulation, disability, environment. Så prøver de å hjelpe den fakkeren. Jeg bruker det til mitt livs akuttmedisin. A, airways. Selv om jeg har forlovet min med å gjøre det slutt, selv om mange tanker vil meg vondt, så tenker jeg, ok, jeg har fri luftvær da. Det stor sjanse for at dette her går fuckings bra. B, breathing, selv om jeg var alene, selv om jeg føler jeg må redefinere mine verdier på nytt, så har jeg fri, altså, puster jeg fortsatt liksom, min brystkasse går inn og ut. Det stor sjanse for at dette her går fuckings bra. C, circulation, selv om det kommer en pandemi, selv om jeg må begynne å jobbe som sykepleier igjen, på det syvende kateteret skal det skje. Puls og dedikasjon egentlig det jeg trenger for å få til det. Det stor sjanse for at dette her går fuckings bra. Og jeg liker å tenke over de mestringsstrategiene jeg bruker. Se det liksom A, B, C. Tenke litt meta. Derfor velger jeg også det. Disability, min bevissthet, mitt kompass. Snakke med dere nå. Motsatt av Nietzsche, en relasjonist. Prate med venner. Le at jeg trist. Jeg vet ikke alltid hva som forskjellen på godt og ondt. Men jeg vet hva som gjør meg selv godt og vondt. Derfor gjør jeg ting mot meg selv som får andre til å føle seg vel. Ikke alltid et mål jeg når, selvfølgelig. Men bevisst en bevissthet som for meg holder mål. Jeg liker å høre på tenkere, lese det tenkere har tenkt. Jeg kjenner meg igjen, det sånn jeg lever, tenker mye og tenker enda mer over det jeg har tenkt. Forskjellen på meg og de store tenkerne, jeg tenker ikke på noe nytt. Jeg tenker bare kun på meg, mitt liv, min destinasjon. Humor er derfor min endestasjon, min foreløpig perrong hvor jeg leser av og lefler med mine angster og tanker om å ikke ha det bra. En komiker en mislykket filosof. En gift filosof tilhører komedien. Jeg mitt livs filosof. If I must feel pitiful, I dislike to be called so. But if I be so, it's preferably on the distance. Oh my fucking God. This is the worst attempt to be pretentious I ever heard. Did you hear that? A, B, C, D, what the fuck? Lars, who is the co-writer on this show? Is it Trygve Skau? Jesus Christ, who the fuck do you think you are? We don't care about your life. Your life is so miserable, Lars. I really want to find you. I see you, but I can't find you. Do you hear me? You are too naive and stupid for me to find you. Listen to me! You're too stupid to ever kill yourself. Og nå jeg her. I punkt E, siste punktet i min mestringsstrategi. Og som jeg sa innledningsvis, punkt E, det kan jeg ikke styre. Jeg vet da faen hva det blir. Environment, miljøet. Hva tar jeg inn i det? Hva får jeg ut av det? Jeg ante ikke hva det skulle bli. Men det ble til dette showet her da. Og selv har jeg vært jævlig tydelig på at jeg angrer. Fy faen, det får jeg ikke vært tydeligere på. Og hva dette showet her da? Jeg vet da faen. Det eneste jeg vet at jeg ikke lenger naken. Dressen på. Jeg klar for noe nytt. Om Nietzsche hadde vært fornøyd med det showet her? Selvfølgelig ikke. Om de som kom hit for å få bekreftet sin egen kunnskap på Nietzsche, om dere fornøyde? Hell no! Gir jeg 360 faen? Absolutt. Gjør jeg kun dette for meg selv? Yes! Så Nietzsche litt fornøyd da. Men det bare et... Det et enebarn som har opplevd noe. Det hele premisset. Jeg enebarn som har opplevd noe. Se på meg, se på meg. Jeg har opplevd noe. Sånn har det vært hele livet. Presset trynet mitt frem hele tiden. Du må huske på at jeg ble tatt med en karakter jeg i matte på videregående, fordi jeg rakk opp hånda for mye. Det skal jo være faen meg umulig, følger alle læreplaner. Men som mattelæreren min sa, jeg tok deg ned en karakter i matte, for du rakk opp hånda så mye at du avslørte din egen dumhet.
Så la dette showet også avsløre min dumhet. Jeg hverken ekspert på Nietzsche eller mitt eget liv, men jeg nysgjerrig. Så når jeg kom i dette punkt E, så begynte jeg å interessere meg for eksistensialismen. Jeg leste masse filosofi, masse eksistensialisme, masse på YouTube. Veldig mye, altså, ja, jeg er enig. Altså, en ensom mann i 30-årene skal ikke masse på YouTube. Det skal ikke, da var det, Nietzsche, spennende sammenheng med Hitler, ja, Nietzsche, Hitler. Do you know how to use a gun? Altså, det er livsfarlig det jeg har vært med på. Det er tilfeldigheter som gjør at jeg ikke dreper folk i dag, faktisk. Sela, du hadde røkket tidlig. Ja, men det er jo liksom sånn, er et humorshow, det er et manifest, det må vi bare bli ferdig med forestillingen for å finne ut av. Jeg har ikke drept noen, da. Jeg har ikke det. Jeg tror faktisk jeg har blitt litt smartere. Jeg tror jeg greide det. Jeg har lært meg selv å kjenne gjennom andres tanker. Altså, filosofien var på en måte litt terapi for meg. Det er derfor i dette showet jeg har valgt bokstaven D. For filosofen Descartes. Jeg kan ikke beskrive en dritt av det jeg har sagt her i dag, men jeg kan bevise at jeg lever. For jeg har pulsklokke. Det er derfor jeg har valgt bokstaven C. For filosofen Camus, Albert Camus, følelsen av meningsløshet, det absurde. Det hjelper å høre smartere mennesker enn deg selv tenke rundt det livet du også lever. Det er derfor jeg har valgt bokstaven B. For filosofen Beauvoir, Simone de Beauvoir, som døde da jeg ble født, og som har grunnlaget for at jeg 35 år senere kan finne litt trøst i eksistensialismen. Hun var også en sentral brikke under grunnleggelsen av den moderne feminismen. Det var hun som sørget for at Trond Giske got fucked. Det triste med det er at Trond Giske og Hadin Jai fortsatt er sammen, men jeg single. Det var en liten semitrailer å få i trynet. Skal jeg faen meg, hva gærent har jeg gjort da? Ja, det mener jeg. Altså, hadde ikke Ørjan Burre nylig blitt single, så hadde faen meg hengt meg selv live her og nå. Så det å lese filosofi danner perspektivet, folkens. Og nå er vi tilbake i punkt A der vi startet. For meg for 2 år siden i en amor-fatig-fase. Nå, når jeg står foran dere her i dag, i en amor-fatig-fase. En retning fra Nietzsche som jeg forelsket meg i. Alt det du gjør i livet gjør deg til den du er. Medgang som motgang. Du skal leve ditt liv som du skulle leve det for evig. Og når jeg leste det, så tenkte jeg, skal leve ditt liv som du skulle leve det for evig. Det er jo helt Bali-tanke. Og jeg skulle til Bali. Jeg har vært på Bali 2 måneder, og når jeg står her foran dere nå, så elsker jeg at jeg fikk 8 år sammen med min ekskjæreste. Jeg trenger jo ikke å redefinere mine verdier. Jeg har vært så heldig å få hjelp av verdens beste dame, som er helt perfekt til å legge grunnlaget for mine verdier som jeg nå kan bygge videre på. Det er jo sirkulært, og jeg skal for faen meg ta meg det jeg har vært så heldig og lært. Det at jeg er en fuck up, det kan ikke være en hindring. Da kommer ikke jeg noe sted. Altså, jeg må få lov til å stå fast i en hotellkorridor i London og fortsatt bevege meg videre i livet. Det må jeg, og det gjelder alle dere som sitter her også, for dere er fuck-ups, men det kan ikke være en hindring. Og on that note, så har jeg lyst til å avslutte dette showet med en historie om da jeg fikk min første betalte jobb som komiker. Jeg skulle få 750 penger. Det var svært, altså. Jeg husker jeg ringte mamma bare, I'm leaving. I'm with the big shots now. Altså, faen, jeg var klar. 750 penger, liksom. Det var et eiendomsmeglerfirma i Drammen som hadde kurs og den type ting. Og etter kurset skulle det bli hentet en 16-seter minibuss kjørt til Oslo for fest og moro. Mellom Drammen og Oslo er det et sted som heter Lier. Der er det en bensinstasjon langs den motorveien. Der mente arrangøren det hadde vært jævlig kult hvis jeg sto utkledd som en uteligger med et skilt der det sto Oslo på og haika med den bussen. Bussjåføren skulle vite om dette her, så bussjåføren skulle stoppe. Alle eiendomsmeglerne i bussen skulle si sånn, å nei, ikke ta med en uteligger, ikke gjør det. Men så skulle jeg komme på bussen og bryte ut i Elleville stand-up. Det er rå idé da. Og jeg var klar, ja. Fy faen, jeg var klar. Jeg hadde kledd meg som en uteligger. Jeg sto der 2 timer før tiden, så sto jeg i veikanten på Lier der. Jeg var jævlig klar for å levere. For leverte jeg nå, så kunne jeg få flere betalte jobber. Jeg var dritklar. Og jeg sto der, og nå, hvert øyeblikk, så skal den bussen komme. Og da skjer det noe som ingen kunne forutse at skulle skje. For akkurat når den bussen skal komme, så er det også veldig mange rumenske jordbærplukkere som er ferdige på jobb på Lier. Alle de skal til Oslo, men ingen vet hvordan de skal komme seg til Oslo. Så det kommer 5-6 rumenere til meg og sier sånn der, yeah, Oslo, Oslo, we too, Oslo. Og jeg bare står med det jævla skiltet, no, Oslo. Og så peker de, yes, Oslo, we, same ride. Og jeg, no, I'm working. Og så ser de på meg og bare,
Yeah, everybody works. Og jeg bare, jeg skjønner jo hvor dette går, så jeg bare, no, I'm actually working in hidden theater. Og jeg vet ikke om dere har prøvd å fortelle en rumensk jordbærplukker 16.00 på Lier bensinstasjon om konseptet hidden theater før. Det er faen meg umulig, det kan jeg faen meg hilse oss i. Så jeg får jo, altså jeg får jo helt, jeg blir jo veldig stresset. Jeg er jo ikke erfaren komiker, jeg kan ikke gå inn i en buss med 5 rumenere. Jeg tør så vidt å gå inn alene på den jobben. Jeg kan ikke ha meg 5 rumenere, jeg. Og jeg greier jo ikke å tenke klart, så jeg må på appetit, så bare løper jeg. Jeg bare løper fra dem. Og de bare, wow! Og jeg løper og går liksom. Og så ser jeg den bussen komme da, og det, jeg løper mot bussen da. Som er en rar hiking. Men bussjåføren ser meg, stopper, åpner døren, og jeg løper på. Og tenker, fy faen, det gikk bra. Wow! Liksom sånn. Og så ser jeg bak meg, så er det en ivrig rumener som kommer løpende etter. Yeah, the bus! Og roper på de andre, the bus! Og jeg bare, fy faen, han kan ikke komme på. Og jeg må tenke veldig kjapt, men jeg greier ikke å tenke kjapt. Og han nærmer seg. Jeg kommer ikke på noen god løsning. Altså, det er bare, det er yay or nay til videre karriere for meg, liksom. Det er det det er. Sånn tenker jeg, så her må jeg bare handle. Han kommer nærmere og nærmere, og nå er han på vei opp trappa på bussen, så tenker jeg, hva faen gjør jeg? Så jeg bare tar en sjefsavgjørelse, snur meg, og sparker han fyren ut. Rett i magen, så han ruller ut på asfalten, og jeg ser det bare, fy faen. Men jeg er jo bare i adrenalin, så jeg snur meg til bussjåføren og sier sånn, kjør. Og han kjører. Jeg tror han til og med smilte. Han tenkte jo, her fikk jeg mye for penger. 750 for et spel ut på Lier bensinstasjon der, liksom. Og vi bare durer og går i den bussen, og jeg er jo ikke vant til å sparke folk, så det er mye inntrykk her, og jeg er jo så tidlig i karrieren, jeg har ikke noen mulighet til å ta inn over meg hva som har skjedd, og bruke det som komiker. Jeg har bestemt meg for å åpne med en vits, og den må jeg åpne med. Og det er at jeg er redd for å fly. Så jeg bare snur meg til den bussen, og jeg er jo for høy til å stå oppreist også, ikke sant? Så jeg må stå sånn i den bussen. Og jeg bare tar sats og kliner til, snur meg den bussen og sier, fy faen, folkens, jeg er redd for å fly! Og før jeg får fortsatt på den vitsen da, så ser jeg på de folka, og det er de reddeste menneskene jeg noen gang har sett. Altså, vi snakker beyond redsel, altså, de var livredde. Det var jo sånne krigsfangeredde, liksom. Altså, de satt jo og skalv, og så en annen vei, og da slår det jo meg også hva de har vært igjennom. For dette er jo en gjeng eiendomsmegler som bare uskyldig nok har tatt en busstur inn for fest og moro i Oslo, og så har de sett en 2 meter høy skalla gal mann i veikanten løpe sånn, og tenkt sånn, å, se på han, gærningen. Å, fy faen, han er gal, han. Og så har bussjåføren stoppet og tatt han med. De sitter jo i bussen. Nei! Og så har han gale mannen kommet på bussen, sparket et annet levende menneske ut. De tror jeg skal snu meg og drepe de. Og kanskje jeg gjør det som er verre. Jeg snur meg en minibuss og sier, jeg er redd for å fly. Og jeg skjønner jo at dette her går til helvete. Så jeg prøver jo det jeg kan og sier sånn, å fy faen, dette var en rar start. Men jeg er komiker. Og da hører jeg bakerst i bussen, å fy faen, han er i fullstendig psykose. Og det hører jeg, så da må jeg si sånn, nei, jeg er ikke psykotisk. Jeg er ikke psykotisk, og når du må rope til fremmede mennesker at du ikke er psykotisk, så er du 9 av 10 tilfeller psykotisk. Så jeg bare, jeg har ikke sjans, jeg må bare gønne på, så jeg kliner til med stand-up, jeg fortsetter med flyvitser, kliner til, jeg har sykepleievitser, alt jeg har serverer jeg, og det går så dårlig. Altså, de tørre, de kjøper meg ikke, de ser ut, alt går til helvete. Men det verste er, dette er så tidlig i karrieren min at jeg har ikke timet materialet mitt. Jeg vet ikke hvor lenge jeg kan holde på. Det fant jeg veldig fort ut. Vitsene mine stoppet i Asker, det. Da har ikke jeg mer material å si. Og da har jeg ikke tatt inn over meg at vi er i en buss i fart. For da, når jeg passerer Asker, så er jeg bare tom. Så da må jeg si sånn, ok, det var litt rart, men tusen takk for meg da. Da hadde det vært jævla betimelig å ha en backstage å gå til. Eller komme seg av bussen eller et ledig sete. Ikke noe ledig sete, ingenting. Den bussen er i fart, så når jeg passerer Asker, så må jeg si sånn, å fy faen, det var litt rart, men sånn ble det. Tusen takk for meg! Så må jeg stå i midtgangen.
Fra Asker til Oslo, det 20 minutters tur det. Det den vondeste turen jeg noen gang har hatt å riffe på at jeg ikke gæren. Og jeg sier til sånn bussjåføren, ja, men du vet jo hvem jeg Jeg fikk beskjed om å stoppe på Lier igjen. Altså, det det jeg får av bussjåføren. Det ingenting. Det verst. Det, mine damer og herrer, det var faen meg en fuck up. Men det var ikke en hindring. For mange år senere så står jeg her foran dere nå og fortsetter å drite meg ut. Og det har jeg lyst til å gjøre for evig. Gjenta det en gang til for evig. For jeg en levemann. For evig nysgjerrig. Applaus på regi Tom Sterri. Jeg trives i livet. Det trives i meg. For jeg har fri luft hver jeg puster. Jeg har sirkulasjon. Jeg har lagt til rette for min nye destinasjon. Ja, ja, dagene kan være mørke. Angsten kommer og kirkegård. Jeg har vært ensom. Dessverre. Men tenk på de som får besøk av Tøkk. De har det verre. Ingen elsker meg, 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 ingen elsker meg. Ennå. Det tanker. Jeg har lyst til å leve mitt liv for evig. Det tanker. Det ikke sikkert det jeg som skal komme ned fra fjellet og fortelle deg, men forklar meg, min fremtidige Sara. Jeg har lyst til å lære av deg. I kveld så skal jeg legge meg med min bamse Tedor. Snakke med min fantasiverden Tutti Frutti Land. Og si, vi på vei. Hvor? Jeg vet da faen. Når? I don't know. Hva on give a fuck? Bare la meg leve, bro. Hver dag ikke ramadan. Hver dag en fucking layup til morgendagen. This boy is on fire. This boy is on fire. This boy is on fire. Try.